I dag er vi altså på befaring. Vi har ca. 40 stykker da, fra Vegvesenet og Rambøll til å være med ute og gjøre seg kjent i området. Det er et veldig fint kulturlandskap her. Og her skal vi da se hvor det er mulig å komme fram med en veilinje. Det er veldig trangt nede i området her, sånn at da å komme fram med en motorvei her kan være krevende. Nå ser vi blant annet på kulturlandskap. Vi ser på landbruk. Vi ser på hvor folk bor henne, friluftsliv. Vi ser hvor de har byggefeltene sine. Sånn at vi ser på geologien, vi ser på den flotte utsikten som er her. Sånn at vi har veldig mange fag med oss i dag som får gjort opp sine formeninger om ja, hvor vi står henne i prosjektet. Da. Ja, nå har vi startet et grovt søk på veglinje i kommunedelplanen Bukken Hope. Og skal se hvor vi kan få fram en veg gjennom terrenget her. Ja, vi søker å kartlegge hvor det er store verdier, hvor vi ikke kan ha vegen, hvor den blir for dyr, og hvor den får for store inngrep på andre fagtema som naturmiljø og friluftsliv og sånne ting. Ja, vi, i og med at det er et så veldig stort område og utgangspunktet, så det vi vet er egentlig start og sluttpunkt. Så benytter vi oss av et hjelpeverktøy som heter Quantum, og den legger egentlig da automatisk veilinjer på bakgrunn av verdier som vi setter inn. Og da greier den å se over mange tusen veilinjer, og vi får ut data på disse om hvor dyre de blir og sånne ting. Så da kan vi gjøre en analyse av disse veilinjene og trekke ut de beste å jobbe videre med etterpå. En ting er å sitte på kart og sitte i 3D-modeller og sitte og se på gjennom datamaskinen. Men ved å faktisk være ute i terrenget så får du et helt annet inntrykk av både verdiene som ligger her, men også hvordan veilinjen kan på en måte oppføre seg i terrenget. Så det er veldig verdifullt for oss å være på befaring, det er det. Ja, sånn som i dag så er vi jo ute for å se hvordan det ser ut her, hvor er det friluftslivaktivitet. Akkurat her som vi står nå, så står vi jo rett med en roarena. Vi ser også at det er jo holmer og skjær som blir mye benyttet av båtfolk. I planarbeidet så er det viktig at vi vet hvor dette er henne, sånn at vi både kan ta minst mulig av det, men også passe på at vi ikke gjør det vanskelig tilgjengelig for ettertiden når vi kommer, skal bygge denne veien på sikt. Da. Vi er landskapsarkitekter, så vi jobber da både med konsekvensutredning for landskapet og med da de tekniske løsningene. Vi jobber jo da med et område som er i et verdifullt kyst- og fjordlandskap. Altså det er en strekke som har et variert landskap, stor særpreg. Det er variasjon. Så det vi ser på er jo de ulike alternativene opp mot hverandre, og hva er det som kan være minst sårbart. Ja, altså vi representerer tema naturressurser, eller fagtema naturressurser, og det går jo mye på jordbruksareal, drikkevann, mineralressurser, i hele tatt da, ressursgrunnlag for ja, matproduksjon og samfunnsproduksjon for øvrig. Mitt tema, det er kulturarv. Og nå er det sånn at på dette området her, som vi skal se på, 6 mil, så har vi spor etter 10 000 år gammel historie. Det som vi ønsker å gjøre, det er å kartlegge alle disse kulturminnene, og så kunne ta hensyn til det når vi jobber videre med å legge denne veien. Og sammen med landskap og med veifolk, i det hele tatt, så skal vi prøve å lage den veien som blir best mulig, både for de som skal kjøre på den, og for kulturminnene som vi allerede har her. Og at vi tar vare på den historien som allerede er i området. Vi kom inn med et åpent sinn og ønsker å få til den beste veien, både som ikke en billig vei, men en trygg og trafikksikker og rask vei.